ja. Kolum bitti diyor hani. Abi bu ayı ne ya, men men kan ki kan ikke bare møtes på Rema, så kommer jeg meg litt av stund. Ja, jeg tror du skal innom Specsavers en tur, så. Ok, ja, men det er greit, jeg kommer om jeg, ja. Ja, vi ses på Rema da. Ja, greit, ja. Hei, hei, ha det. I dag skal vi til et fiskevei som heter Nyksund. Nyksund, ja. Nyksund. Da skal jeg akne ut. Ja. Veldig fint vær i dag, så jeg tror det kan bli en veldig, veldig fin tur. Fantastisk vær. Ja. Ja. Mm.